Har du en mikrofon, et webkamera, eller faktisk rett og slett bare en mobiltelefon og tilgang til internett, så kan du starte opp med din egen TV-kanal, og du kan streame ut ditt budskap til hele verden. Dette enklere enn du faktisk tror. Du kan bruke standardtjenester til å gjøre dette. Vi skal vise deg nå hvordan du kan gjøre dette på Facebook og på YouTube. Nå har jeg logget inn på min Facebook-konto. Vanligvis jo dette feltet her vi pleier å trykke på for å skrive. Men hvis jeg i stedet nå går inn på denne knappen og trykker på direkte send video, da kommer jeg automatisk inn i dette brukergrensesnittet her. Jeg har nå vært borte til venstre her og skrevet en titel og hva dette handler om. Jeg har automatisk fått inn webkameraet mitt og mikrofonen min. Hvis du skal velge noe annet, så går det an å gå inn og velge her. Man har noen muligheter til å velge informasjon om hvordan dette skal strømmes, hvis vi ønsker det. Og vi har også mulighet til å bestemme litt i forhold til hvordan seerne skal kunne spole tilbake eventuelt i opptak og så videre. Her oppe finnes det også noen muligheter. Hvis du skal ha mer avansert strømming, så kan du bruke noe som kalles en strømmenøkkel. Det skal vi komme tilbake til i neste video. Men nå skal jeg bruke den absolutt enkleste versjonen, og det nå å bruke webkamera. Og da trykker jeg rett og slett her borte på send direkte. Det som skjer da teller den ned 1, 2, 3, og så jeg i direktesending på Facebook-kanalen min. Og innenfor kort tid så bygges det nok opp en nysgjerrighet i forhold til mine venner, i forhold til hva det som faktisk skjer her. Her kommer det opp en beskjed om at jeg kan tilpasse brukergrensesnittet for seerne mine. Jeg trykker OK, og nå jeg i gang med å direktesende. Det du ser nå en oversikt over et display som viser hvor mange som faktisk ser på denne direktesendingen. Og her oppe så ser jeg på hvor mange seere jeg har, reaksjoner i forhold til tommel opp og så videre. Og etter hvert som dette her går, så får jeg hele tiden brukerstatistikk. Og for dere som følger dette her live akkurat nå, så dette en demonstrasjonsfilm av hvordan man faktisk kan sende direkte til hele verden via Facebook. I utgangspunktet så sender jeg nå for mine nære venner, men jeg kunne valgt at jeg sendte dette tilgjengelig for hele verden. Når jeg ferdig med å sende direkte, så trykker jeg avslutt direktesending her nede til venstre. Og så trykker jeg på avslutt. Rett etter jeg nå har avsluttet denne direktesendingen, så ligger denne sendingen i opptak ute på Facebook-feeden min. Her kan man se dette 1 minutt og 30 sekunder lange direktesendingen jeg har holdt, og den kan nå ses i opptak av andre i ettertid. YouTube har en tilsvarende og minst like enkel funksjonalitet for direktesending. Jeg nå inne på min YouTube-konto. Vanligvis så trykker jeg på denne plussen her oppe til høyre for å laste opp en video. Men rett under så ligger alternativet for direktesending. Jeg trykker nå på direktesending. Da kommer jeg til dette brukergrensesnittet her. Jeg må skrive inn et navn på det som skal skje. Jeg trykker på neste. Den teller nå 3, 2, 1. Og jeg går inn her og velger send direkte ved å trykke på denne knappen nederst. Da starter direktesendingen. Og nå vi direkte ute på YouTube. Alle som nå følger min YouTube-kanal, de kan få en mulighet til å følge denne direktesendingen på YouTube. Hvis jeg ønsker å promotere dette her noe annet sted enn på YouTube, så kan jeg gå ned på denne pila, og så kan jeg hente opp en lenke og kopiere, eller jeg kan promotere dette her i andre sosiale medier. Jeg har en mulighet til å chatte med mitt publikum ved å skrive noe i chatten her nede til høyre, forutsatt da at du har tilskuere til din film. Oppe til venstre så ser du at du har en mulighet til å følge og se hvor mange som faktisk ser på deg akkurat nå. Og jeg har én tilskuer,
og ingen av de har trykket tommel opp ennå. Vi ser at vi direkte, og vi ser hvor lang tid denne direktesendingen har foregått. Når jeg ferdig med direktesendingen min, så går jeg ned og så trykker jeg på avslutt sending på denne røde knappen. Og så trykker jeg på stopp. Nå har det jo skjedd et opptak, og opptaket varte til sammen i 2 minutter og 26 sekunder, kan jeg se her. Og til sammen så var det noen som så på dette her i 29 sekunder, og det var én person innom. Jeg kan redigere dette her i noe som kalles for skaperstudio, hvis jeg vil at dette opptaket skal bli liggende ute og tilgjengelig etterpå.